Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei, jeg heter Silvia Seres, og du lytter til en masterclass fra Learn. I dag skal vi snakke med Kristina Soli Ektvedt, som utviklingsdirektør i OBOS Nye Hjem. Vi skal snakke om fremtidsblokka og fremtidsbyen. I den første delen, leksjon 1, skal vi introdusere tema og bli kjent med grunnleggende konsepter og modeller for å tenke på samfunnsbærekraftig, miljøbærekraftig og reguleringsbærekraftig utvikling av våre byer og av våre hjem. Velkommen til oss, du også, Kristine. Tusen takk. Før vi starter med dette her kurset i fire deler, hvor den første delen alltid dreier seg om grunnkonsepter, andre om noen gode eksempler, tredje om verktøyskasse og fjerde om en liten, et lite verksted, så skal vi bli kjent med vår foreleser, som da er Kristina. Kristina, du og jeg har snakket et par ganger før, helt tidlig i din karriere i OBOS, som en lovende ny rekrutt, ny leder, og så mer nylig nå om OBOS sine satsninger, når du er faktisk utviklingsdirektøren der. Og jeg er en fan, synes du er utrolig spennende perspektiver på hvilken fremtidig bebyggelse vi trenger for at Norge skal forbli et like effektivt, men også likeverdig samfunn som det er i dag. Så jeg lurer på om du kunne fortalt oss to ord om hvem du er og hvorfor du drives av tema. Ja, tusen takk for den introduksjonen. Det var veldig hyggelig, og det med fan er gjensidig, så takk. Jeg har jobbet i OBOS siden 2016, men før det jobbet jeg i politikk som byrådssekretær for byutvikling på Rådhuset i Oslo. Der var jeg i 5 år, og før det så jobbet jeg 3 år i politikk som politisk rådgiver i House of Commons i Storbritannia, i parlamentet der. Så jeg har en litt annen bakgrunn enn veldig mange som jeg jobber sammen med i dag på utviklingsteamet til OBOS Nye Hjem. Fordi jeg kommer ikke fra en ingeniørutdannelse, men fra statsvitenskap. Allikevel så tror jeg kanskje at min bakgrunn gir meg en litt annen tilnærming til tema. Fordi at når man har jobbet i politikk, så vet man jo at hvis man skal utvikle en by på demokratiske prinsipper, som vi jo ønsker å gjøre, så er det veldig mange meninger, det er veldig mange ulike interesser, og som byutvikler er det vanvittig viktig at vi lytter til de ulike interessentene og meningene, men samtidig at man er klar over at byutvikling er så komplekst at vi kommer aldri til å klare å tekkes alle. Så vi må jo også som fagpersoner gjøre noen vurderinger. Og det betyr at noen blir veldig fornøyde, andre blir mindre fornøyde, men totalt sett så ønsker vi å bygge gode byer og gode steder, nabolag hvor folk kan ha høy livskvalitet. Og så tror jeg at litt av kjernen her, det er å følge med i teamen, og ikke minst lede teamen kanskje. Altså at man er fleksibel, og at man er tilpasningsdyktig, og at man er innovasjonsvennlig. Og det er veldig spennende å følge med hos OBOS. Alt fra samfunnsinnovasjonen eller samfunnsrelatert innovasjoner i det dere bygger og utvikler, for eksempel på Løren eller Ulven eller på Fornebu, til litt mer på en måte konkrete tekniske innovasjoner da, med Uber for parkeringsplasser og så videre. Så jeg synes det er en veldig spennende kombinasjon av en veldig sterk samfunnsbevissthet og av
teknologivennlighet. Men før vi går videre i det sporet, jeg har lyst til å henge meg på Kristina og være litt grann til. Husker jeg riktig at du var en god tennisspiller? Ja, jeg spilte veldig mye tennis når jeg var yngre, og studerte i USA, så jeg tok bacheloren min, hvor jeg da hadde scholarship i det som heter NCAAs, som var en fantastisk opplevelse. Da spiller man jo på et tennislag samtidig som man studerer. Og da får man virkelig oppleve den amerikanske kulturen. Så det stemmer. Så bra. Tilbake til OBOS. Si to ord om selve organisasjonen før vi går inn i hvorfor er dere så opptatt av samfunnsperspektiver? Ja, det går tilbake til formålet med OBOS. Det er jo å skaffe medlemmene våre boliger. Og det, den kombinasjonen som du nevnte i sted, dette med samfunnsoppdraget, samtidig som vi har innovasjon, det er et veldig spennende, en spennende kombinasjon, men det er også et dilemma ofte for oss i hverdagen, spesielt nå hvis man tenker innenfor sosial bærekraft og bærekraft fra et klimaperspektiv, så ser vi jo at når formålet vårt er å få flest mulig mennesker inn på boligmarkedet, samtidig som vi skal legge på mer og mer kvalitet i boligene, hvilket vi ønsker å gjøre, så blir jo det sånn at boligene blir dyrere. Bygger man en bolig med, som har, treffer veldig høyt på klima, og en veldig miljøvennlig bolig, for eksempel hvis vi bygger plusshus, så er jo det veldig mye dyrere enn å bygge en ordinær bolig. Så akkurat den kombinasjonen slash dilemma der, det er en diskusjon vi ofte har på prosjektene våre. Og ingen tomt er lik, ingen prosjekt er lik, og det er viktig at de ulike prosjektene er stedstilpasset, så den diskusjonen blir jo ofte tatt basert på demografien og kjøpekraften i de stedene vi skal bygge. Men du kan jo forestille deg hvordan det er en motsetning, og så at det er da en utfordring å prøve å kombinere det på best mulig måte. Mm. Og så er det kanskje sånn at dere kan definere en hel masse rundt boliger som da påvirker prisen, men til syvende og sist så er det også noen veldig sterke markedskrefter der ute, ikke sant? Og det er en konkurranse om disse boliger som da til syvende og sist drives av også hva alle de andre i samfunnet gjør, men da med deres størrelse så har dere i hvert fall evnen til å påvirke til en, eller vise vei til en viss grad. Ja, og vi bruker veldig mye penger på ulike forskningsprosjekter og innovasjon, og vi er jo heldige at alt vi tjener går tilbake, altså reinvesteres jo i selskapet og i tomtekjøp og utvikling av nye boliger, så der har vi jo en veldig stor fordel, og så får vi jo vi klarer jo ikke vi heller å gjøre alle fornøyde. Vi skulle jo gjerne brukt enda mer penger på innovasjon, enda mer penger på forskning og sosial bærekraft, men jeg synes vi har kommet langt da, når vi er sammen jeg tenker, i 2016. Ja, jeg tenker, Kristina, dere er en veldig, veldig, veldig spennende utvikler, og nå skal ikke vi lage en sånn reklamegreie for OBOS, men du trenger ikke unnskylde deg for at ikke dere gjør enda mer, for jeg tror at dette her med at man har mye fokus på det. Det er bare så, det er og man gjør noe i praksis, og man er virkelig handlekraftig på dette med bærekraft. Jeg tror det er så langt verden har kommet, og dere er helt i teten der med å være praktiske når det gjelder bærekraft, ikke sant? Det er enormt mange eksempler på bare liksom markedsføringsaspekter av det. Så jeg tror det at man jobber med saken er det ønskede målet, ikke at man er blitt perfekt. Men, og det som er viktig når man diskuterer bærekraft, det er jo også at det tredje elementet i bærekraft er jo økonomisk bærekraft. Nettopp. Og vi gangsetter jo ikke
prosjekter med en negativ kalkyle. Mm. Det er det jo ingen som gjør. Ja. Fordi at da er det jo ikke et forbildeprosjekt. Hvis vi ønsker å gjøre det, noe som folk skal ta etter, og vi tapper penger på å gjøre det, så vil jo ikke noen andre se på det som et forbilde. Så det er også et viktig element i denne diskusjonen. Og for å begynne da, i det mørke hjørnet da, så satt jeg i går og bladde i en Economist som et par uker gammel og leste om Tyrkia og den jordskjelvskatastrofen som for så vidt i utgangspunktet en naturkatastrofe, men det også en samfunnskatastrofe og en teknisk katastrofe når man ser hvordan de husene som da bygget på en aktiv faultline ikke var bygget på en forsvarlig måte. Ikke sant? Og der er Norge kommet veldig mye lenger. Og jeg har lyst til å snakke litt med deg om dette trekløveret på en måte i forhold til fremtiden. Altså, vi bor i et land som er veldig kaldt, som er veldig langstrakt, som er høyt og lavt og krevende å bygge på. Og jeg har en teori om at dette her har lært oss å bygge noen av de fineste boligene i verden. Noen av de varmeste, noen av de mest effektive boliger i verden. Og så har vi også et land som er helt besatt med samfunnsbærekraft i form av likeverd og likhet. Og det gjør også at vi skal alle bo rimelig greit. Du ser ikke de forskjellene i Norge på boligstandard som man kan se for eksempel da, i Tyrkia eller i de landene jeg kommer fra. Og det tredje er at vi har regulering som krever at boligene skal være solide, og som vi hele tiden utvikler videre, og vi har økonomi til å bygge godt, og dette er den tredje siden av bærekraft, ikke sant? Økonomi og regulering. Så, og byggebransjen er i sterk utvikling, fordi det gjelder oss alle, ikke sant? Og dette her er noe som vi alle har også et forhold til, og byggebransjen i Norge har vært lenge, vil jeg si, kanskje litt fat, happy and lazy. Og de siste 2-3 årene så skjer det utrolig mye spennende. Så jeg har lyst til at du skal fortelle oss litt grann hvordan du ser utvikling i byggebransjen, hvorfor det er nødvendig, og på en måte noen konsepter rundt innovasjon. Hvor foregår innovasjonen der? Altså, den foregår jo på mange områder. Vi har jo vi har ikke vært flinkest i klassen når det gjelder teknisk innovasjon, sånn som du sier. I forhold til for eksempel BIM, da, som nå endelig begynner å få litt medvind, eller har jo gjort det en god stund. Men bare dette med at man har en digital modell av det man skal bygge og har bygget, det er jo relativt elementært, men det har jo først kommet virkelig de senere årene. Etter at jeg begynte i OBOS nesten. Men det skjer mye på det digitale. OBOS har jo vært veldig involvert i dette som heter Spacemaker også, som vi snakket om forrige gang. Og det er jo flere veldig gode verktøy nå med AI som kommer, og som man ser at bransjen tar på alvor og ønsker å satse på. Så den digitale biten er jo et innovasjonsområde. Samtidig så har vi jo dette med innovasjon i forhold til materialer, og det har jo også da et klimaperspektiv. For det er jo en bærekraftig måte å tenke på det innenfor klima. Så dette med ombruk og gjenbruk, ironisk nok så er det jo innovasjon å bruke gamle ting, men det blir jo kjempeviktig, og der har vi også noen statlige føringer som kompliserer det litt i dag. For eksempel så er det jo, jeg skal ikke gå inn på det tekniske, men det blir jo en mye høyere dokumentavgift hvis du bevarer enn hvis du river alt på en tomt. Den lobbyer vi ganske sterkt overfor Finansdepartementet for å få endret, for det er jo et negativt insentiv. Men det er jo sånne ting, ikke sant? Det er jo en del av innovasjonen, er jo også å endre premissene som hindrer oss i å gjøre ting på en ny måte og på en bedre måte.
Så det henger sammen. Og så har man den sosiale biten. Der har vi jo dette prosjektet på Vollebekk som heter Obos Living Lab. Hvor vi har, det er mange som driver med innovasjon innenfor sosial bærekraft, men dette er en av våre initiativ. Og der har vi bygget 34 leiligheter, hvor det er 44 beboere. Og der er det både tekniske prosjekter, altså ulike tekniske løsninger som blir prøvet ut, og også sosiale. Altså funksjonen av et fellesareal, hvordan man kan bo mellom generasjoner, kan man funke generasjonboliger i Norge, klare nordmenn å bo i kollektiv, hvordan kan man dele inn leiligheter, der har vi også det som noen kaller skilsmissebolig. Så det er jo de tre områdene vi i OBOS primært fokuserer på, og under sosial bærekraft så vil jeg også dra inn boligkjøpsmodellene våre, og selv om det er litt på siden, så er jo det er jo en av de største satsningene til OBOS, fordi at gjennom boligkjøpsmodeller som heter Bostart og Deleie, spesielt gjennom Deleie, så eier jo OBOS, der har vi jo solgt over 1000 boliger, og da eier jo OBOS boliger rundt omkring i hele Norge, altså 50% og nedover, som binder kapital. Og da har vi jo valgt å gjøre det i stedet. Altså det går jo på bekostning av hvor mange boliger vi klarer å bygge i løpet av et år. Men det har vært en kjempesuksess. Og det er kanskje den tydeligste verktøy vi har for å få folk inn på boligmarkedet, som da er vårt formål, da. Så jeg vil også ta med den, fordi at vi har blitt helt sånn rørt over hvor godt den treffer boligkjøpsmodellene. Så, men oppsummert så er det innovasjon på det tekniske, materialer og det sosiale, altså, som jeg vil trekke frem. Jeg tenker at det er en veldig fin måte å strukturere det på. Og så har jeg lyst til å bare hjelpe folk med noen av begrepene i tilfelle de ikke vet. Så BIM, dette er disse digitale modeller, eller byggeinformasjonsmodell, eller jeg husker ikke hva det står for, men det er rett og slett et teknisk verktøy som man bruker for å dokumentere boliger i veldig, veldig stor presisjonsgrad. Ja, det er Building Information Models, mener jeg at det står for, eller modeling står det for. Og da er det jo så konkret som at liksom ventilasjonsanlegget og rørsystemene ikke skal krasje. Altså, det er ikke mer avansert enn det, men man har det digitalt og med den fleksibiliteten og oversikten det gir. Og etter hvert kan det kombineres da med flere andre teknologier, så hvis vi virkelig kommer dit at disse modellene er sanne, at det er sånn bygget virkelig er bygget, at de er presise på centimeteren, hvor ledningene står bak veggene og hva de ledningene gjør og så videre, så kan man også bruke roboter til å både bygge dette her og etter hvert til å vedlikeholde det på en mye mer effektiv måte, for man kjenner bygget skikkelig godt. Og så en annen ting du nevnte som jeg har lyst til å understreke her er at etter hvert er det så mange sensorer også, at hvis vi har ordentlig gode digitale modeller som også har sanntidsdata, så kan vi rett og slett se hvordan det bygget oppfører seg, og hvor det lekker varme, eller hvor det brukes av mennesker, eller hvor det er unødvendig strømbruk, eller hvor det er en kommende lekkasje. Og dette her gjør at både utvikling, vedlikehold og egentlig hele byggets livstid kan bli mye mer effektiv. Ikke sant? Mer effektiv, kostnadsbesparende for beboer og også mer miljøvennlig for samfunnet. Ja, og det er fortsatt et godt stykke å gå fra liksom det bildet vi beskriver her, og det som dere kan oppnå med de nyeste byggene dere utvikler, og de boligene de fleste av oss bor i, ikke sant? Hvor jeg har da et oppusset hus på Fornebu, men vi har en sånn bergvarmebrønn på 200 meters, med 200 meters dybde, men jeg vet ikke helt hvor den er, og ingen har puttet den inn i noen tegninger, ikke sant? Så, ja, det er en vei å gå, det er det. Men vi er kommet godt i gang, vil jeg si.
Og det kjempeviktig at vi vet at det som bygges, og etter hvert kanskje det som finns, kommer på et sånt digitaliseringsnivå, hvor vi har en god digital forståelse av hva det Og så har jeg lyst til å understreke også en annen ting du snakket om, som jeg synes veldig spennende. Jo, forresten Spacemaker, for eksempel, som et av de største unicorns vi har i Norge. Et utrolig spennende system, i tilfelle folk som hører på oss ikke har hørt om det før. Vil du si to ord om hvem de eller skal jeg gå i gang? Det veldig spennende å høre din forklaring av Min det. Min versjon. Ja. Så veldig, veldig spennende selskap som bruker da kartdata til å planlegge, hjelpe utviklerne planlegge tomter, og så det mulig at jeg har glemt hvor langt de har kommet, men opprinnelig så kunne de ta til seg behovet, hvor mange boliger ønsker man å lage, eller hvor mange rom, hvordan skal dette se ut, og så lager de forslag på hvordan dette nybygget skal plasseres på tomta, så det respekterer all regulering og optimalt i forhold til sol, energi og funksjonalitet. Da. Og ja. Ja, og noe spennende AI etter hvert som brukes på dette her også. Og det jo litt sånn enkelt forklart Lego-klosser i et dataprogram som du ser blir bygget. Altså, det jo inputen som vi legger inn som vil bestemme hvordan det blir, men det jeg synes ekstremt interessant med Spacemaker, vi har jo vært veldig involvert i det helt fra start, og kunnet liksom være med og gi våre innspill til deres utvikling. Og det at man ser viktigheten av, i vår bransje, digital kompetanse, men også erfaring, fordi det beste vi gjør at de litt yngre på teamet som har en helt annen tilnærming til digitale verktøy, de gjerne setter opp modellene i Spacemaker, men så kommer jo da prosjektsjefene som har bygget 20 000 boliger inn og sier sånn, men de boligene på hjørnet der, de blir ikke gode på grunn av A, B, C. Altså noen ting, den kombinasjonen av menneskelig erfaring og kompetanse kombinert med digitale løsninger, det synes jeg en utrolig sånn spennende kombinasjon. Du inne på noe kjempeviktig, og det også litt hvordan skal vi bruke AI, hva skal AI gjøre for oss, og akkurat det du snakker om nå, hvor vi skal da ha gode verktøy som hjelper oss å være mer effektive, mer presise i planlegging, men vi må alltid kombinere det med faglig ekspertise, erfaring, og kanskje også litt intuisjon eller kulturell forståelse da, ikke sant? Så det akkurat det du sier, ikke sant? At nei, men de boligene der, de blir ikke heldige, og det ser jeg, men det ser ikke AI. Ikke sant? Og det derfor også jeg opplever at veldig mange arkitekter ikke ser på Spacemaker som en konkurrent, som de gjorde i begynnelsen, men de ser at det et supplement, og at det forsterker deres kunnskap, fordi at de har jo den siste, ikke bare siste, men de har jo den andre tilnærmingen som du ikke på en måte ikke kan lære. Den nesten mavefølelsen, hvis man kan kalle den det. Det jo et veldig sånn spennende aspekt, og noe man ikke må glemme når man liksom nå skal virkelig satse på det digitale, så må man huske det menneskelige aspektet. Ja. Ja, spennende, Kristine. Du var også inne på dette her med materialinnovasjon. Det synes jeg et veldig spennende tema. Jeg har hørt om type maling man kan ha på vegger som da fanger CO2, men det går også på nye måter å bruke treverk på, nye måter. Også, det rett og slett nye konstruksjonsideer, altså mer ny ingeniørkunnskap, og det henger sikkert sammen med 3D-printing, og teknologien muliggjør masse, og så det noe med å prøve seg litt frem med å bygge med det nye. Det noe som vanskelig å få til i praksis? Det jo utfordrende i den forstand at vi bygger jo folks hjem, og vi ønsker jo å levere feilfrie, gode boliger til alle, og da det jo litt skummelt å teste ut nye materialer. Men heldigvis så jobber vi med veldig
seriøse og kompetente entreprenører. Så dette er jo et godt samarbeid, men vi ser for eksempel når vi tester lavkarbonbetong, og det er jo i mange prosjekter nå, altså det er jo sånn man nesten ikke lenger diskuterer om skal være eller ikke, for det har jo en høy miljømessig gevinst. Men den har jo lengre tørketid, og så er det jo mange andre lignende eksempler. Vi bruker jo det, å bygge i massivt tre, er jo noe som flere utbyggere, ikke bare oss, har gått inn i. Men der er det jo, lydisolasjon er jo en helt annen aspekt der, sammen med liksom brannsikring, når man kjører massivt tre over et visst antall etasjer. Vi har et prosjekt på Furuset som heter Furuset Village, som er et forbildeprosjekt på, både på sosial bærekraft og på bærekraft på klima, fra et klimaperspektiv. Og der har vi også testet ut ulike nye typer trefiberisolasjon. Vi har alle fasadene har innebygget solceller. Det er jo også noe vi ikke har bygget med før, og i Sverige bygger vi med taksten som har innebygget solceller. Så vi har, det er mye innovasjon på material på den måten, men så er det også dette gjenbrukselementet som er ekstremt viktig. Og der handler det jo først og fremst om å bare bruke materialet på nytt. For eksempel tegl, eller altså murstener, er jo et sånt typisk eksempel. Og på Vollebekk nå, utenfor Obos Living Lab, så er jo alt av gangsten og brosten utenfor er jo resirkulert. Det kommer fra andre prosjekter. Så både på kostnader og på miljø, så er det der er sånn lavthengende frukter som er virkelig en no-brainer for alle utbyggere å bruke. Det som er, og vi kommer til å bruke litt mer tid på dette senere, men det som fascinerer meg er at dette krever egentlig også en samtenkning, ikke bare dere som utbyggere, men man må egentlig hele veien tilbake til arkitekter, og kanskje før det må man snakke med de som regulerer dette her. Som du sa, det er ikke alltid like enkelt å få lov til å bruke gamle materialer. Samtidig så er det det vi ønsker på lang sikt, så dette her med å måtte tenke helhetlig gjennom hele byggets levetid fra tidlig bestillerfase til egentlig driftsfase, kjempespennende at man samarbeider og at man på en måte dytter hverandre inn i riktig retning her. For en kommentar jeg har hørt fra arkitekter er at i utgangspunktet så er det krevende å vende seg til å jobbe med gamle vinduer eller gamle tegl eller noe. Men så gir det deg også en helt ny evne til å uttrykke deg. Altså det blir en veldig vakker arkitektur når du kombinerer det gamle med det nye. Ja. Altså det er jo interessant. Når jeg jobbet som byrådssekretær på Rådhuset, så var det var et prosjekt som var under regulering, som, hvor utbygger var på hele tiden for at de fikk ikke lov å rive et sånt gammelt bygg midt på tomten. Og det som jeg synes er så fascinerende nå, når jeg sitter på andre siden av bordet og ser, nå hører jeg om det prosjektet hele tiden, fordi at det har en sjel, og det har noe unikt, og det var jo en av grunnene til at det har ble bare solgt av, altså det bare rant ut av hyllene det prosjektet der, fordi det hadde en unik sjel, og det var jo på det bygget, altså tuftet på det bygget som står i midten, det gamle, som de sikkert var i 5 møter med oss på Rådhuset for å prøve å få lov å rive. Så man må jo se verdien av, altså det gamle og det nye i kombinasjon. Det at hvis man skal skape steder med sjel, så er jo det at ting som kan bevares og gjenbrukes. Og så er jeg veldig tilhenger av dette med, det er bare et aspekt som dukker opp, det vern gjennom bruk. For det er jo da viktig i liksom, dialog med antikvariske myndigheter og kommunen og staten, at vi klarer å, at man kan få lov til å gjøre modifikasjoner på det gamle, for å tilpasse seg moderne boliger og moderne byutvikling. Og der er det jo veldig varierende hvor fleksible myndighetene er. Men det er jo noe som jeg mener er utrolig viktig, at
Vern gjennom bruk. Ferdig. Ja. Du, før vi avslutter denne leksjonen, så har jeg lyst til å bare understreke en av... Så du har snakket om da teknisk innovasjon, og der snakket vi om BIM-modeller, og vi har snakket ikke så mye om data, bruken av data i form av smarte hjem, eller smarte blokker, eller smarte byer, men det kommer vi tilbake til. Vi snakket om materialinnovasjon under samme kategori. Vi snakket om... Også prosess- og systeminnovasjon, det for meg var på en måte det andre sporet, hvor dere har nye måter å bygge på, nye måter å utvikle på, nye måter å samarbeide på. Ikke sant? Den systemiske innovasjonen er kjempeviktig og spennende, og jeg tror ikke det er så mange andre steder man kan få det til så effektivt som i Norge. Nettopp fordi vi er små, vi har gått, vi kjenner hverandre, det er lange linjer og tillit, ikke sant? Mm. Og så snakket du som den tredje kategorien, om litt mer sånn type politisk-sosial innovasjon. Mm. Og det har jeg også lyst til å bruke litt mer tid på senere, for vi har en demografi i enorm endring. Bare to eksempler. Du nevnte skilsmisseboliger. Mm. Det er veldig, veldig mange mennesker jeg kjenner som har da, mine, dine, våre barn. Og, vi lever på nye måter, livene våre, og vi ønsker boliger som er tilrettelagt for måten vi lever livene våre på. Jeg tenker nå spesielt da, på eldrebølgen. Ja. Det er to ting vi vet om det. Vi kommer til å leve veldig mye lenger. Vi kommer til å være eldre, men lovende veldig lenge. Mm. Ikke sant? Det er ikke sånn at når man blir... 70, så er det på tide å gå på et eldrehjem, eller et sykehjem, eller noe sånt. Vi vil ha boliger som er tilrettelagte for aktive eldre, som skal bo der kanskje i 30 år, ikke sant? Som trenger, som har visse sosiale funksjoner, som har visse helserelaterte funksjoner. Mm. Og så er det veldig spennende å tilrettelegge for nærmere tverrgenerasjonalitet i disse boligene. Og dette her med at helsekostnadene i dette landet kommer ikke til å kunne justere seg i forhold Nei. Til det behovet vi har. Så det å ha dette med hjemmesykeplasser som er effektive, alt dette her må vi på et eller annet vis planlegge for og utvikle for. Ikke sant? Og da har vi ikke engang begynt å snakke om hjemmekontorer i alle hjem da. Nei. Som vi har lært fra korona. Så det er masse sosial innovasjon som foregår her også. Ja, og jeg snakker veldig gjerne mer om seniorboliger, som vi kaller det. Vi har jo lansert et seniorkonsept på Lambertseter, med akkurat hvor vi har gjort veldig mye innsiktsarbeid. For det er jo akkurat sånn som du sier, hvem er de eldre nå? Altså, hvis du er 80 år, så kan du jo... Det er jo noen 80-åringer som går Birken, mens andre går ikke ut av døren. Sånn at variasjonen er jo enorm. Men de er veldig mye sprekere og lever veldig mye lenger enn det mine besteforeldre for eksempel gjorde. Og også har en annen forventning til hvordan livet som gammel skal leves. Og har da, spesielt hvis man har hatt bolig lenge, så sitter man jo ofte på en boligformue som gjør at man har mulighet til å kjøpe seg en bolig som kanskje har akkurat de tingene man trenger for å ha et godt liv, da. En god alderdom. Ja, jeg tror vi trenger en ny definisjon av gammel, rett og slett. Fordi jeg er 52, og jeg ble litt sånn, jeg har liksom helt til 50 så har jeg tenkt på meg selv som en av de unge i styrer og sånt, ikke sant? Så plutselig så jeg er senior, ikke sant? Det gikk veldig fort den switchen fra ung til senior. Ja, men det er et eller annet med at vi kommer i gang mye senere med alt mulig rart, og så, altså, jeg har en unge som akkurat har blitt 10, ikke sant? Jeg har fortsatt en småbarnsmor nesten, og samtidig så har du folk på min alder som er både bestemødre, og så har du folk som tenker på pensjon, mens jeg tenker at jeg er 30 år til med arbeidsliv. Så det å liksom justere skala og sørge for at vi har bygget for den nye skala, det tror jeg er kjempeviktig. Så kan vi også snakke litt mer om hva har vi lært av korona i forhold til at nå jobber veldig mange av oss hjemmefra også. Ikke sant? Mm. Og der vet jeg at dere har noen veldig spennende prosjekter på hvor arbeidsgivere som kanskje kan ha en viss
hva skal jeg si, investeringsaktivitet relatert til våre boliger når vi da sitter i kontoret hjemme. Eller at man kan tenke nytt rundt hva en bolig er vel egentlig mitt hovedpoeng med dette tredje sporet ditt, det sosiale. Ja, og det er jeg helt enig. Korona har jo gitt en helt annen fleksibilitet i arbeidslivet, og ja, det er kommet for å bli. Tusen takk for en veldig fin samtale så langt, Kristine, og så møtes vi om et par minutter for å snakke om flere eksempler på de tre sporene som du ga oss. Det ene er teknologisk relatert utvikling, det andre er prosess- og systemutvikling på hvordan vi tenker på utvikling av boliger, og det tredje er sosiale aspekter. Takk så langt. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.